Og nå vil prinsessen Ragnhild og Astrid og prins Harald sende hilsen til alle de barna som i dag har vært samlet til barnetog i by og bygd over hele landet vårt. Du husker vel forresten ikke noe av barnetog i Oslo, du Harald? Nei, jeg var nok litt for liten den gangen. Ja, du var nok det. Men dere har forresten 17. mai-tog her ute også, så vidt jeg har hørt. Har dere ikke det, Ragnhild? Jo, vi har hatt et, og vi gikk rundt huset her. Nå, og dere hadde flagg da også, tenker jeg? Ja, mest av oss, de som kunne få noen. Ja, så som man ser så har man 17. mai-tog her ute også, selv om det ikke kan bli sånn som det var hjemme. Jeg tror nok ikke det var som hjemme, Ragnhild, var det vel? Nei. Vi har ofte tenkt på dere barn hjemme. Dere har det nok ikke så godt nå som når dere gikk i barnetoget, men det skal nok bli bedre igjen. Ja, det er sikkert at det skal bli bedre igjen. Men du ser ut som du har noe du skulle ha sagt du også, Astrid. Du smiler så lurt. Hva er det du tenkte på da når du sto oppe på denne balkongen? Jeg for min del hadde ofte lyst til å hoppe ned av balkongen og gå i toget. Selv om det var aldri så morsomt å stå høyt der oppe og se på. Ja, jeg misunte nok dere mange ganger som kunne ha den fine plassen å stå der oppe. Men det ble nok et høyt hopp ned, det tenker jeg. Ja. Ja, ja, en ting er i hvert fall sikkert at neste 17. mai, så står de der på denne balkongen igjen, ikke sant? Jo. Det var i hvert fall en stemmighet om fra alle sammen. Så i mellomtiden så får de jo klare seg med denne muntlige hilsen fra alle tre og oss norsk her ute, som lengter hjem til en norsk frihetsdag som er virkelig fri, og rød og hvit og blå, og med norske flagg. Det er forresten prins Harald nå som gjerne vil ha det siste ordet i den saken, hva er det du vil si, Harald? Vel møtt hjemme alle sammen neste 17. mai.